With Kokkelen munke! Min bæsj. Min bæsj, for snor du ned? På det. Jeg gikk inn på deg. Jeg er det. Han har jo hårtro. Faen! Bye, Bayonne! Å, Johanna! Bare fordi fetteren er en som en spiller, kan legge sammen på skjell! Yo, man! Du er med! Nei! Sex! Testikler! I've been walking in Memphis. Anna. Askepott. Du glemte tanga. Sokker.